Den match. Välkommen till Skandinavien. Nu ska jag anlisa på sjön. Half Nord. Anneli, sjö. Anneli. The sea, the sea. Här är min juleskapa. Har du gröna? Hej. Dog. Dog. Du kan köra gulju. Kanske var man kino. Tar det lång tid? Den var dunderske. Fantastiske. Jeg husker, at den var blåere på en måte. Skuff. Skal vi sjekke litt skuffet da? Sjekke litt skuffet. La oss ikke andre sprit. Den ble oppholdt på 60-tallet, tror jeg det var. Og det er isolat for funksjonshemmede mennesker. De ble holdt der fanget. Og... ikke meningen å le, men altså, Jon satt og smilet i bakgrunnen. Så, og det var veldig trist. Den ble skjermet fra, utelivet. Bare livet. Fikk de ikke gå på bar? Kanskje han hadde en egen Downsy-bar på øya. Ja, nå ble jeg tøff. Skru av det kameraet. Så snakket jeg tøft. Skru av det jævla kameraet. Ja, det er fint i Danmark, ikke sant? Deilig å ha Downs i Danmark. Det er deilig å ha Downs i Danmark. Jeg bor til dig på Hawaii. I restaurant den gyldne rej. Min kone, hun har et skønhedskrimi. Inde midt i mere diskret. Så vi beder bare guderne om godt vejr. Ja, vi beder bare guderne om godt vejr. Ah, oh, yeah. Ah, oh, yeah. Der er mange af de seje, der bor til leje på Hawaii. Min kone vil så gerne eje en strandpromenade på Hawaii. Så vi beder bare guderne om godt vejr. Ja, vi beder bare guderne om godt vejr. Ah, oh, yeah. Ah, oh, yeah. Spiser en dag, og kom.
lite mer. Vi reiser lite mer til København og lite mer. Det gyldne ejer. Min kone vil så gerne ejer. Spark på min land på Hawaii. Så vi bliver bare udsatte og kommet. Ja, vi bliver bare udsatte og kommet. Om kyllingen skulle over veien. Hvorfor spør du? Det er jo der all fitten er. Slow motion. Glemme slow motion. Foran høyballer. Med pinne i rød trikot. Uten pinne i rød trikot. Barbeint. Åh, det er masse i sko. Bildäck. Laget av brukt gummibildäck. Ta du och knyter runt, finna fram, knyter över, hoppar höjd, springer fort. Med pinne utan pinne. Med pinne utan pinne. Pinne med pinne. Pinne halv, pinne leha lang, pinne kort. Jeg synes ikke. Hvor var latta han da? Det er godt ut. Råttan! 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 Der plejer ikke at være mig, der står, fordi her skal jeg sige, at det har altid været Peter. Og eller også. Det må være snor i hvert fald. Det må være, det må være malingen, der binder. Ja, shit. Ja, en under den. Ja, så I kan holde den. Hold den op. Ja. Ja, vi drar på skilder. Ja, vi skal have noget til at sætte den på. Jeg sætter en stol her. Velkommen.
kom niks. Vi var for. Ja. Nu står der altså en stor kilometer på jer videre. Get a good feeling, yeah.